Toget Thomas. Han er sjef, han er helt sjef. 2, 4, 6, 8 har de rukket å bli. Godsvogner som ble trukket etter lokomotiv. Og de har alle de farger du skulle tro kunne bli. De er riktig på rett sted og god på rett tid. Alle jobber hardt, er så flinke de kan. Sola skinner dagen lang, overalt finner de fram. Stanley er en vinnende mann, fin og stram. Men hvem kommer der når skinnegangen det har? Han er tøff, tøff, Toget Thomas. Og hør meg lenger, så får du høre. Han er helt sjef, kjører frenger. Thomas, han er nummer en. Han er nummer en. Her kan du si han omgitt av vennene sine. Det er James og Percy, der er du dem. Her er Emily som også kan være en venn. Og her er Henry, Edvard, dere får til alt. Toby er tvers igjennom bra, hele maskina. Og her kommer Gordon nedover linja. Han har enda flere venner, her kan du se par til. Og han er tøff, tøff, Toget Thomas. Og hør meg lenge, så kan du høre. Han er helt sjef, kjører frekt. Thomas har mange forbudsfeller som stopper når det gjelder. Sir Handel, Rusty, Make the Mac, fryktløse Freddy, han er også viktig, takk. René, altså Peterson heter han. Veteran Scalobi er en veteran. Duncan etter denne mann. Percy står og følger med så akkurat for seg. Ingen jobb er for stor eller for tung, det forstår seg. Han er tøff, tøff, Toget Thomas. Hør meg lenge, så får du høre. Han er helt sjef, kjører freng. Og du kan merke de er sterke, så hva er vel en vogn? Her er kontrollsjefen, han måler oversikt over hva som skjer på linja, så da sover du trygt. Så alt går på skinner og fungerer bra. Helt i front har du vår mann, du vet hva. Han er tøff, tøff, Toget Thomas. Så hør meg lenger, så får du høre. Han er helt sjef, kjører frekt.